Fire år gamle Garth Vader har imponert stort hittil I karrieren. Han ble kjøpt på auksjonen I 2018 av Sverre Risa, hans onkel og faren Jan, som selv drev som trener på Bjerke I en årrekke. Hvor mye ga dere for han? 60, så han var ikke... Jeg synes ikke han var dyr. I første omgang var det vel at han hadde en veldig fin morsdame. Og så sto han veldig rett og fint på beina når vi kom, da han var litt liten. Men som sagt, det kan jo hende hjelpe at vi hadde råd til kjøpen, for det hadde vært større, så kan det hende det var flere som hadde vært interessert. Og når vi skriver juni 2021, regnes Garth Vader som en av de fremste derbyfavorittene. Sverre skjønte tidlig at hesten var noe litt utenom det vanlige. Så jeg trodde det skulle bli traver, sånn, men at han skulle bli såpass, trodde jeg vel ikke før han gikk første løpet. Og så hoppet han fra start, men jeg hadde klokka den siste 1000 når Jørgen kjørte. Og da sto det, jeg husker ikke akkurat hva det sto med decimaler, men det sto et eller annet med 14 I hvert fall, siste runden. Og da hadde han ikke vært halmen, for å si det sånn. Så har utviklingen fortsatt. Garth Vader står med 5 seire på sine 7 siste starter. Men han har ikke bare vært enkel. Første starten utenfor Bjerke var 16. april I år, og det en grunn til at hesten har holdt seg på hjemmebane. Vi prøvde litt på henger I fjor, men det var han ikke helt klar for. Han har litt mye rart for seg til tider, så alt som nytt skummelt. Det motsatte bevist. Det liksom bare å komme over den kneika til at det skjønner at det ikke så farlig likevel. Så. Og heller ikke startbilen har vært så lett å få Garth Vader til å akseptere. Da det en fordel at Sverre jobber som starter på Bjerke, og at de har kunnet tørrtrene. Nei, vi har trenet noen ganger, utenom løpssammenheng, så han har ganske mange kilometer bak den startbilen. De fleste trenger kanskje 2-3 ganger bakom, så funker det. Men ja, jeg vet ikke akkurat hvor mange ganger vi kjørte, men vi har kjørt mange. Det har nok blitt fort vekk et par mil I hvert fall. Men til slutt forsto Garth Vader at startbilen ikke var farlig. Og nå fireåringen klar for større oppgaver fremover. Hvis det går bra til lørdagen, og han står på 4 friske, da, så planen å starte på Jarlsberg Grand Prix etter det. Og så får vi ta hvordan det ser ut etter det. Derby naturligvis det store målet for fireåringene, og da kan det være lurt å ha med pappa Jan på laget, som vant derby I 1987 med Spitz Superstar. Han har I hvert fall gjort det før, så det burde jo henge igjen litt I hvert fall, selv om det begynner å bli noen år siden. Nei, han kjører en 4-5 dager I uka, og så kjører jeg hurtigjobb og intervaller. Han mener vel nå at det noe av det bedre han har vært borte I hvert fall. Og han har hatt noen fine hester. Sjåfør på Garth Vader en gammel venn, Hans Jørgen Eggen. Vi har vel kjent hverandre store parten av livet I hvert fall. På 80-tallet så hadde foreldrene våre stall I den lange på nederst der. Så det begynner å bli noen år.